Hei, velkommen til søndagsminutter og til Les Lukas. I dag skal vi ta for oss kapitlene 7, 8 og 9, som denne ukas kapitler vi skal lese. Og nå løy jeg litt, for det kapittel 7 og 8 som jeg fokuserer på, og så tar vi opp tråden fra kapittel 9 neste uke. Vi skal se litt videre på dette med hvordan Jesus bryter mønster. Og gjennom de to kapitlene som jeg løfter frem her, så ser vi hvordan han gjør det ved å bygge nye relasjoner, og ved å bruke lignelser eller sammenligning, og ved å gjøre tegn. Jesus bygger nye relasjoner som en måte å vise at Guds rike bryter frem på. I den delen vi leser i dag, så skjer det at noen kommer til Jesus og sier at din mor og dine søsken er her. Og da svarer Jesus ganske kort og kontant. Det de som hører Guds ord og gjør etter det, som min mor og mine søsken. Jesus utvider familiebegrepet, og på den måten så bygger han nye relasjoner. Det samme gjør han med vennskap. Han venn med tollere og syndere, står det. Og det var ikke så vanlig at folk av hans type rang, altså en jødisk lærer, han ble også kalt rabbi, ikke sant, ble venn med tollere og syndere og de som var utstøtt. Og ønsket man å klatre på den sosiale stigen, så burde man jo ikke det. Men det gjorde Jesus. Og dessuten i disippelflokken så ser vi noe nytt. Han har med seg kvinner. Det var slett ikke vanlig, og det var i hvert fall ikke vanlig at kvinner som var gift var med i en disippelflokk. Men for eksempel Johanna har vi hørt om før. Hun var gift med Kjusa, som jobbet for kong Herodes. Og hun hadde en så sentral rolle at hun har skrevet inn i selveste Lukas evangeliet. Nå skal vi se kort på dette med bruk av sammenligning eller lignelser. Jesus bruker to lignelser i den delen vi leser nå. Og det om såkornet, som han kaller for Guds ord, og så det om en oljelampe, og der sier han at det ingenting skjult som ikke skal bli synlig. Og det vel en måte han prøver å si noe om, at når Guds rike bryter fram, så kommer alt fram i lyset. Det ikke noe som kan være skjult, men Gud ser og alle steder. Den lignelsen om såkornet, den kjenner du nok igjen og har lest og hørt flere ganger. Men den alltid interessant å komme tilbake til. Og da skal vi se litt på tegn, som den største biten i kapittel 7 og 8. Jesus gjør to helbredelser av sykdom. Han helbreder slaven til en offiser, en romersk offiser, og en kvinne som har blødninger. Og så stiller han stormen og styrer da naturen. Og alt dette her jo tegn på at Guds rike bryter fram, og at det vanlige mønstret brytes. Vi får høre en fortelling om at Jesus i et selskap. Der kommer det en kvinne som setter seg ved føttene hans, og som gråter, og som vasker føttene hans og tørker dem. Og at verten blir ganske irritert. Jeg skal si litt mer om den fortellingen senere. Til slutt så det denne fortellingen om at Jesus vekker til livet to som døde. Det første personen enkens sønn, og så det også Jairus sin datter. Jeg skal si litt mer om de to fortellingene også etterpå, for de ganske spesielle. Men alt dette her da tegn som viser at Guds rike bryter fram. Jeg skal stoppe nå før vi går et tak videre på dette med helbredelse av sykdom, fordi jeg ganske spesielle de to fortellingene der. Slaven var jo slave til en romersk offiser, og noen vil kalle denne fortellingen for høydepunktet i Lukas evangeliet, fordi her ser vi et tydelig vitne som står frem og som tror at Jesus en som kan gjøre frisk. Og Jesus anerkjenner denne romerske offiserens tro. Og kvinnen med blødninger, det må jeg si, det en av de fortellingene som jeg egentlig liker best. Jeg synes den har utrolig mange spennende elementer. Og sånn i vår tid den også interessant, fordi hun har altså hatt blødninger i 12 år. Og det å ha blødninger, det betyr at
man var uren, og man skulle da ikke bevege seg rundt blant vanlige folk. Og hvis en som har blødninger satt på en stol, så var den stolen uren, og hvis noen andre satte seg på den, så ble de urene. Så stolen måtte renses før noen kunne sitte på den. Og det betyr at hvis man hadde blødninger og var uren, så måtte man holde seg for seg selv, for å ikke måtte skade andre. Og 12 år, det er lang tid. Det er litt å tenke på når vi har vært i, med avstand, og noen har sikkert vært både i karantene og kanskje til og med i isolasjon det siste året. At 12 år er veldig lang tid å leve i avstand fra andre mennesker. Denne dagen når hun blir frisk, så beveger hun seg ute blant folk. Hun tok en kjempestor sjanse, for hun hadde ikke lov til å være der. Og jeg tipper det kunne vært ganske farlig for henne hvis hun ble oppdaget. Men hun er helt fast bestemt på at hvis hun bare får ta litt bort til Jesus, så kommer hun til å bli frisk. Og så er det jo det som skjer. Hun får en bit av kappen hans, tatt bort i en bit av kappen hans, og hun blir frisk med en gang. Det interessante er at Jesus legger merke til det. Han merker det, at det er en kraft som går ut av ham. Og han gir seg ikke før han har fått vite hvem var dette som tok på meg. Og kvinnen er jo livredd når hun til slutt bare innrømmer at det var henne. Hun har jo brutt alle regler. Men hun forteller hva som har skjedd. Jeg ble frisk. Og da sier Jesus at du stolte på meg. Han anerkjenner henne, sier det høyt til hele folkemengden som er der. Gå bort med fred. Så både ble hun frisk, og hun fikk anerkjennelse, og hun fikk oppleve at hun ble tatt imot enda hun hadde brutt viktige regler. Dette var et alle disse tegnene her er jo måter Jesus viser at han bryter mønstre, og Guds rike bryter fram. Da skal vi se kort på et par av disse kategoriene en gang til. Og det første var dette med nye relasjoner, og Johanna, hun har vi hørt om før. Hun var gift med Kjusa, som jobbet for Herodes, og hun hadde midler, hun hadde penger. Det er ganske utrolig at hun fikk tillatelse fra familien sin til å reise sammen med Jesus. Og jeg tok med et bilde av Mette Marit nå for å måtte understreke hva Johanna var, for hun tilhørte en høy klasse. Hun var bemidlet og hadde en posisjon i dette samfunnet, eller i hvert fall gjennom mannen sin da, i dette samfunnet. Og det viser også at Jesus nådde på en måte, eller tiltrakk seg folk fra veldig ulike deler av samfunnet. Både de fattigste og utstøtte, men da, ikke sant, også denne overklassekvinnen. Og kanskje hvis han hadde vært her i dag, så var det muligens det var Mette Marit han hadde klart å rekruttere til å være med i gjengen sin og bruke penger og midler på prosjektet Guds rike. Og så helt til slutt så vil jeg bare si et par ting om disse tegnene som jeg synes vi kan legge ekstra merke til. Det første er dette med oppstandelsesfortellingene. Fordi i Nytestamentet så er det 3 ganger vi hører at Jesus vekker døde til livet. Det er Jairus datter som vi leser om her, og enkens sønn vi leser om. Og i tillegg Lazarus som Johannes evangeliet forteller om. Så det er ganske sånn spennende, 2 veldig spennende kapitler vi er inne i nå. Det er rett og slett oppvekkelse av døde som skjedde veldig, veldig sjelden. I møte med sørgende i vår tid så har jeg tenkt noen ganger at hvorfor kunne ikke Jesus bare være her nå og vekke døde til liv? Hvorfor gjør han ikke det? Og jeg har ikke noe godt svar på det, annet enn at jeg tror at når Jesus var her på jorda i kroppen sin og levde sammen med de som han levde sammen med, så gjorde han disse tegnene, da kunne han gjøre de. Og han gjorde de ikke bare for de som levde da, men det er for oss alle sammen. Fordi det er tegn på Jesu egen oppstandelse. Og Jesu oppstandelse er jo tegnet på alle våres oppstandelser. Så min oppstandelse, din oppstandelse, henger på en måte sammen med at datteren til Jairus blir vekket opp til livet, at enkens sønn ble vekket opp til livet, og selvfølgelig at Jesus selv oppsto.
Og så syns jeg det er litt artig å ta med akkurat det her at i fortellingen om kvinnen som setter seg ved Jesu føtter og vasker føttene hans, så er det en samtale mellom Jesus og verten. Verten blir ganske irritert på Jesus fordi han syns at det er uhørt at denne kvinnen skal kunne nærme seg han, og at han ikke skjønner at han må, at Jesus ikke skjønner at han må si stopp, ikke rør meg. Og da bruker Jesus anledningen til å fortelle verten hva som virkelig betyr noe. Fordi Jesus tilgir denne kvinnen, han sier at du viser trofasthet og tillit til meg, og du er tilgitt alt det gale du har gjort. Og så sier han til verten at den som har fått lite tilgitt, elsker lite. Altså underforstått, den som får mye tilgitt, elsker mye. Og det er det vi ser hos denne kvinnen, at hun har fått mye tilgitt, og derfor har hun så stor, stor kjærlighet. Og dette brukte biskop Gunnar Stålsett da kronprinsparet giftet seg, og Mette-Marit kom inn i kongefamilien. Jeg synes han brukte det på en veldig snedig og fin måte. Han sa i talen sin at i dag står du, sa han til Mette-Marit, du står sterkere rustet til å møte andre som bærer på smerte for sine liv. Jesus sier, den som får lite tillit, elsker lite. Og der, disse kjente ordene som da Gunnar Stålsett brukte, de er i den delen vi skal lese denne uken i Lukas. Så kos deg med Lukas kapittel 7 og 8, hvor alt dette heftige, spennende forekommer. Og så må du også huske å lese kapittel 9. Lykke til!